NRK P13. Dette er Radioresepsjon. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Joho. Ja, det Halloween i dag, og derfor har vi fått med oss en skummel, litt eldre mann for å skremme barna. Bjørn Eidsvåg, hjertelig velkommen til radioresepsjonen. Tusen hjertelig takk. Veldig hyggelig å være tilbake. Koselig. Åh, det skummel musikk, hører du? Ja, det Halloween-musikk. Shit, nå føler jeg meg som P4 at de har liksom tenkt på noe. At de har tenkt på det. Ja. Jeg hørte litt på trafikken på P4 i dag tidlig, og da snakket de masse om Halloween. Og gjorde det, ja. Jeg vet ikke hvor mye vi skal snakke om Halloween her i dette programmet. Men det er gøy med den, den musikken her fra første Halloween-filmen. Greiene var at når den filmen var ferdig laget, og før de hadde lagt på musikken, så var det ingen som ble skremt. Men når de la på musikken, komponert musikk, så ble folk livredde. For jeg trodde at det var maska til han Michael Myers, at det var det jeg ble skremt av, men tydeligvis ikke. Tydeligvis ikke, nei. Jeg ser, jeg ser det, hva musikk kan gjøre med folk. Unnskyld at jeg prater munn på det. Nei, det går bra det. Der ser du hva musikk kan gjøre med folk. Ja. Hei Bjørte, hyggelig å se deg. Hei Steinar, veldig hyggelig å se deg også. Du sitter... Hei Bjørn, hyggelig å se deg. Hei Bjørte, hei Steinar. Hei Bjørn, hyggelig å se deg. Takk. Hei Helga, hyggelig å se deg. Hei Helga! Jeg har ikke mikk. Nei, jeg har ikke mikrofonen, men han er der han også, fordi Bjørte og jeg kan ikke styre teknikk her i NRK. Selv om det er, egentlig så står det på kompetansesiden vår på intranettet at vi kan kjøre teknikk i disse små studioene. Skulle dere egentlig ha kunnet det også? Ja, jeg tror vi skal kunne det. Det står at jeg kan spille gitar, og at jeg kan, altså står at jeg kan spille gitar ganske bra, i tillegg til at jeg da kan kjøre teknikk i et sånt lite studio som vi sitter i K88 her. Men vi har da fått med oss Helgar, fordi Tore, han har mistet stemmen, og ja, så sånn er det. Ja, han hører nok sannsynligvis ikke på. Kjenner jeg han rett? Nei, nettopp. Nei, det tror jeg ikke. Så han har ikke mistet hørselen også, det var ikke derfor han ikke hører på. Nei, ikke mistet. Bare stemmen. Ja. Dette er ikke hans favorittprogram. Bare, jeg har mistet munnen og mele. Mele er ikke hørselen, nei. Mele er ikke hørselen, mele har med munnen, ja. Ja, så mistet munnen og mele er bare smelt på flesk, med andre ord. Ja, nettopp. Men går det bra med deg, eller Bjørn? Alldeles strålende, og svært hyggelig å bli innkalt til tjeneste her i resepsjonen din, og det er mye som tyder på at profesjonaliteten har økt, altså dette med at musikken kom under her i stad, og alt sånt. Ja. Det har skjerpet der. Men det er første gang det har skjedd, det har aldri skjedd før i radioresepsjonens historie. Nei, da var jeg til stede den gangen det skjedde, ja. Jeg har alldeles utmerket, og synes livet er helt topp. Du fortalte at du har sluttet med møter, altså fullt og helt. Jeg prøver så godt jeg kan å melde meg ut av alt som hvor det kreves at jeg skal stå opp tidlig og møte andre for å snakke sak og ting. Jeg vil ut av det, jeg vil være helt fri. Møtefritt liv er jo helt, altså vi prøver jo det, Bjørte og Tore og jeg også. Ja. Det er litt vanskelig om man er ansatt i staten sånn som vi er, for det er alltid et eller annet møte som dukker opp, men vi tilstreber jo i det lengste å unngå alle møter vi har. Og det som skal være klart er at vi unngår bare med å ha denne sendetiden som vi har her nå, gjør at vi altså i anførselstegn går glipp av så mange møter som arrangeres i den tiden, og som det også forventes at vi skal møte opp på. Men sorry, vi har sending mellom 11-1. Beklager, vi kan ikke komme på alle disse møtene deres. Men det er vel en del forskning som sier nå at møter er ikke bra. Altså det at du surrer med tida, du kaster bort tid til å gå på møter. Så det valget dere har tatt er tydeligvis helt riktig. Og i like måte. Du har fått, du har ikke klippet deg på en stund, du har litt flisete tupper. Så klipp meg i morra! Ja, for tuppen er flisete nå. Ja. Både i skjegg og i hår. Yes, jeg vet det. Men tar du skjegg også når du klipper håret? Det gjorde jeg sist, for da hadde jeg langt skjegg, men så mitt barnebarn sa til meg at han syntes jeg var litt skummel med det lange skjegget. Ja, da røyk skjegget mitt. Pluss at jeg er så fryktelig gammel. Jeg er litt enig med barnebarnet ditt, ser litt skummel ut med det skjegget. Men du venter til etter Halloween, sånn at du kan skremme barna som kommer og ringer på. Det er riktig. I kveld, er det kveld de kommer og ringer på? Ja. Kommer de, pleier de å komme hjem til deg, eller? Dere? Det aner jeg ikke. Jeg åpner ikke døra på noe. Det går i kategorien møter for deg det, at folk kommer ringe på. Nei, jeg møter heller ikke folk som eventuelt stiller opp der. Nei, men det er sånn, vi har samme regime hjemme, for Kristin vil ikke åpne døren. Jeg har lyst til å åpne døren, men jeg får ikke lov til å åpne døren. Du har kjempelyst til å åpne døren. Ja, jeg har kjempelyst. Å gi godteri til barna og lage en åpning for meg og tog, kunne spise godterier med god samvittighet. En gammel mann gir godteri til barn, barnløs mann gir godteri til barn på Halloween. Ja, og da er det greit. Da er det greit.
dagen er det greit. Jeg har begynt å omfavne halloween. Jeg begynte, fikk sånn godfot på det i fjor. Har det med barna å gjøre, eller? Nei, det er faktisk ikke, men jeg liker at de kommer på døra, og så gir godteri, jeg synes det, og så prøver å skremme litt grann. Så jeg har egentlig lyst til å prøve å lage sånn slags oppheng i gangen min, sånn at jeg kan se ut som jeg henger fra en galge, at jeg er sånn, helt sånn likbleik. Og så når jeg åpner døra, så bare henger jeg der. Det høres jo kjempegøy ut. Det renner blod, eller altså... Ja. Kjør da, det hadde vært kjempegøy. Ja, jeg vet ikke om de sponplatene i taket tåler den vekta mi, rett og slett. Ja, det gjør det helt sikkert. Det gjør de. Det er veldig hyggelig. Det er veldig hyggelig. Du har veldig stor tro på spon. Ja, jeg ser du har gått ned i veksten, altså det gjør det helt sikkert. Nei, det tror jeg ljug. Mener du det? Ja, jeg mener det. Er det sikkert bare for hyggelig? Nei, jeg sier det fordi at jeg mener det. Jeg synes du har gått ned i vekt, Steinar. Ja. Jeg synes jeg har gått opp i vekt, jeg. Ja, jeg synes også det, faktisk. Jeg synes jeg skal være helt ærlig. Ja, helt ærlig. Ja, men man må være ærlig. Jeg må høre det for å kunne gå ned i vekt. I dagens utgave av radioresepsjonen så skal vi ha Aktualitetsmagasinet, og det er jo utrolig mange nyheter hver eneste dag, og på onsdager så tar vi tak i de nyhetene som har vært løpet den siste uken. Og vi er jo opptatt av at dere som hører på tipser oss om de nyhetssakene som dere synes er interessante, og som opptar dere, sånn at vi kan ta det opp til debatt her i vårt lettebeint underholdningsmagasin RR. Så send oss en nyhetssak, rr@nrk.no. Vi gjør det. You know what to do. Ja, kan du si e-postadressen også, Bjørn? Det kan jeg. Krøllalfa. Krøllalfa. Radioresepsjonen NRK Marienlyst. 0340 Oslo. Ja, fint. Vi skal også ha Radioen er din i dag, og vi skal også ha Dette er min sketsj. Dette er min sketsj, det er jeg som har skrevet sketsjen i dag. Ja. Den ble fjollete. Jeg tror den kan bli tullete. Jeg var til stede da du skrev den, og jeg kan da røpe at Steinar lo mens han skrev det. Nei, så det er flaut. Jeg har store forventninger. Veldig store forventninger. Dere skal spille i den dere også, og dere har fått utdelt manus. Det er ikke så kjempelenge til, men først så skal vi høre litt musikk, og så skal vi snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste døgnene. Radioresepsjon. NRK P13. En lang enn mot slutten der. Ja, kjempebra. Vi prater litt om manuset til sketsjen som dere skal spille i, som jeg kan jo avsløre allerede nå at sketsjens navn er årsmøte i Hæ-foreningen, og noe utover det vil jeg ikke si på det nåværende tidspunkt. Men vi skal snakke om... Det var sketsjen vi snakket om når jeg sa jeg har en lang en der på slutten. Da har jeg snakket om replikk. Ja, det er replikk, ja. Lang replikk. Lang replikk, ikke finnes. Det er radioresepsjonen her. Det er Bjørn Eidsvåg Losen som, altså vår egen los, som loser oss, altså RR-skuta fremover. Vi hadde vel noen sånne tilnavn. Hva var du for noe? Gallions. Du hang naken foran der, ja. Mens jeg var skipperen eller noe sånt? Skipperen. Tore var matrosen. Ja. Helgar, hadde du et navn da? Jeg var Fesker. Feskeren, ja. Stemmer det. Nettopp. Ok, vi skal snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og kanskje du skal begynne med deg, Bjørte? Jeg kan godt det. Jeg var litt ute på byen i går. Jeg var litt ute på druen, og det som skjedde, jeg var på det stedet som jeg henger opp ofte på Torshov. Hvis du lurer på hvor Bjørte er, så kan du dra til det stedet, så vil du mest sannsynlig finne han. Hvis du skal ha et møte eller noe sånt med Bjørte, uannonsert, kan man dra dit. Så kan man dra dit, ja, det er riktig. Og det som var så gøy i går, var at noen hadde vært der en dag jeg ikke hadde vært der, og så hadde de lagt igjen en lapp til meg, som var veldig romantisk og koselig. Det er noen folk jeg ikke vet hvem er. Og lappen, den kom ifra Agathe og Lars, og de skrev: Hei Bjørte, vi ble kjærester her i dag, vi. Neisen, heisen. 14. oktober. Jeg har kjøpt et glass champagne til deg, så kan du være med og feire oss. Nettopp, så jeg feiret de to i går, jeg. Du fikk gratis. Gratis champagne. Var de der? Nei, de var det ikke. Postmortem champagne. Rett og slett. Men smaker akkurat likt. Så det er fysøren, altså. Så vi, er du oppfordrer du andre til å gjøre det samme, og så gå inn og for eksempel betale en flaske champagne for deg til du kommer dit, og så sier bartenderen, vet du hva, det står to flaske champagne til deg gratis, er det noen som har vært betalt? Absolutt. Men jeg tror det, med tanke på at du jobber i NRK, sånn at det kan bli problematisk. Da må vi snakke med juristen her i NRK. Ja, men jeg
snakker ikke med juristen før jeg blir tatt for å ha dukket. Nei, jeg kommer til å snakke med juristen. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Ja. Men altså, er det skummelt her at han tar imot, eller er det også skummelt om han gir? Altså, hvis han er den som spanderer på andre? Jeg tror, han er jo fri til å gjøre hva han vil med pengene sine. Okay, ja, det vender ikke at du betaler med NRK-kortet ditt, hvis du har noe sånt. Jo, det er jo... Når jeg synes at det er noe som minner om et møte, ja. Og det er veldig mye som minner om et møte, ja, da bruker jeg NRK-kortet. Ja, altså, i en markedsføringsøye med, ja. Altså det vil jo, folk vil jo bli positivt innstilt til radioresepsjonen hvis du skjenker de med dyr champagne. Ja, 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 ja. Så det finnes mange måter å argumentere for at dette kanskje bør kunne trekkes av. Ja, da ble jeg sånn, ja, ja. Det var også litt tvilsomt. Jeg ville vært i tvil. Jeg hadde ikke hatt samvittighet til å kjøre de argumentene der. For å si det sånn. Nå er du ekstremt samvittighetsfull, Steiner. Er jeg det? Ja. Så Bjarte er ikke så samvittighetsfull. Nei, og i hvert fall ikke etter et par glass. Da er jeg ikke samvittighet direkte. Men i tillegg, var det høydepunktet på, var det noe mer som skjedde den dagen? Altså... Nei, ja, jeg vil absolutt si at det var høydepunktet på dagen. Ja, den lappen var høydepunktet. Skal du komme til å ta vare på den lappen? Kommer du til å kaste den etter hvert? Jeg kommer nok til å kaste den etter hvert, ja. Hvor lenge tror du du skal ta vare på den? Nei, kanskje bare til utsendingen. Ja. Men da går den i papirsøpla. Hæ? Har du plutselig fått barn som skal arve verden, eller? Ja. Hvorfor skal du kaste den i papirsøpla? Nei, jeg vet kanskje ikke. Nei, kast den i vanlig søppel. Jeg kan bare kaste den på gulvet. Ja, jeg kan plukke den opp. Ja, det er snilt. Men altså, var du alene på denne festen? Satt du helt for deg selv i en krok og drakk et glass champagne? Nei, det er alltid noen å prate med der. Så, men greien er at først gikk jeg der en gang. Etter et par glass er det alltid noen å prate med. Ja. Men de svarer ikke nødvendigvis. Nei. Jeg bare pratet en slags monolog. Jeg snakker til deg! Men det som skjedde var jo at jeg var ute og skulle bare ta meg et par glass på vei hjem. Og så kom jeg hjem. Og så var det en venninne av oss som tekstet oss, min kone og meg, så tekstet oss og sa at hun nå hadde fått hørt at jeg hadde akkurat gått, om ikke vi kunne komme ut og ta et glass. Da tenker jeg at du hadde allerede på deg joggeskoa, ble sagt. Det er helt riktig. Ja. Det er helt riktig, så spurte min kone, har du lyst til å bli med og ta et glass med denne personen? Mm. Så sa hun, ja! Ok, da bare springer jeg i forveien, jeg sa. Så jeg rakk jo et par glass før min kone kom etter meg. Løper du til barn? Liksom? Ja, på grunn av regn. Selvfølgelig på grunn av regn. Ja. Men var dette før eller etter forestilling? Jeg hadde ikke forestilling i går. Og du hadde ikke forestilling? Nei, derfor, ja. Ja, men det er litt av en story. Jeg synes du lever et så nært et hubba-bubba-liv som det er mulig å komme. Ja. Jeg skulle ønske, selvfølgelig, jeg er bare misunnelig, jeg skulle ønske jeg kunne leve tilsvarende hubba-bubba-liv, men jeg har jo satt barn til verden. Ja. Bjørn, du har også satt barn til verden, men du lever også et hubba-bubba-liv fordi du har flyttet ut hjemmefra. Alle har flyttet ut hjemmefra, og jeg begynte å leve et hubba-bubba-liv mens de var hjemme. For du skal forberede deg til, altså du skal være en god hubba-bubba. Altså du skal være forberedt på at hubba-bubba-livet plutselig så flytter du ut, og da er hubba-bubba-livet, da kan være et sjokk på deg liksom. Og det kan ta lang tid før du kommer inn i det, og derfor så bør man trene mens man har barn. Nettopp. Hva har du gjort i løpet av siste døgnet? Siste døgnet så var jeg da på et møte i går. Trodde du var ferdig med møter? Ja, men altså, dette er det siste jeg har igjen. Bjørn Eidsvågs siste møte var i går. Å gå i dette, jeg sitter i et legat som deler ut penger, og der var jeg i går og fikk være med på å dele ut litt penger, og det er alltid gøy. Hvem har du delt ut penger til da? Det husker jeg ikke. Ja, eller kan du ikke si det? Men jeg kan ikke si det. Men er det eller det da, hvis jeg husker ikke? Ja, men dette er en blanding. Jeg kom plutselig ikke på det. Men nå vet jeg, jeg kan ikke si det, og jeg husker ikke det, det er perfekt. Ja, det er perfekt. Er det servering når dette ligger av møtet? Det var det morsomme med dette møtet her, for det er ikke så mange sånne møter jeg går på. Vi hadde altså først møte på Brasserie de France, heter det? Oppe i andre etasje, og drøfta, delte ut penger, og så gikk vi ned. Og så satt vi oss i restauranten, og så var det bevertning. Kan du, nå for denne forteller du litt sånn som Bjørte noen ganger forteller liksom hele dagen sin. Hva var høydepunktet? Var det noe som skjedde? Var det en tidsslipp av en av servitørene? Var det en liten detalj du kunne liksom fortalt litt ekstra om? Nei.
Men, du har vært vikar her mange ganger før, du vet jo hvordan dette her fungerer. Men er det sånn at, hva var lengst, var det middagen etterpå, eller var det møte, eller hvor lang tid var møte først i andre etasje? Møte varte nesten 2 timer. Fy søren! Ja, det er langt møte. Jeg har ikke vært på 2-timers møte på mange år. Ikke jeg heller. Nei. Vet du hva jeg gjør når jeg synes møtet er ferdig? Jeg begynner å ta på meg jakka, og da skjønner folk at, nå er møtet ferdig. Ja, da er jeg meg ferdig. Det er et godt triks. Det er et godt triks, det skal jeg ta til etterretning. Ja. Hva spiste du da? Jeg spiste pariser bøff. Ja. Jeg tror det er det. Akkurat som pariserloff bare med kjøtt? At det er bare kjøtt? Nei, dette er altså sånn som vi primært spiser i Danmark. Med, altså en tartarsak som er roasta en smule. Altså stekt tartar. Stekt tartar, det er faktisk det der, ja, det er det. Ja, nettopp. Det som er trist med tartar, at du først steker den, så kan du aldri komme tilbake til tartarsform igjen. Nei, det er riktig. Det er helt umulig. Altså, man sier alt er mulig, men akkurat det er ikke mulig. Ja. Nå snakket du som at du hadde medfølelse med tartaren. Nei, men det er litt sånn filosofisk. Ja, men dette er filosofisk. Ja. Stekt tartaren, så kan du aldri uncook it, liksom. Da. Nei. Untartarit. Det gjelder vel for så vidt alt som blir stekt, jeg tror jeg gjør ikke det. Jo, men det er... Ja, det er helt riktig det, men det kan ikke lage 100 regler på forskjellige kjøttretter. Nei, som stekes. Vi holder oss til tartar. Ja. Men det var et godt. Det som er morsomt med tartar er jo at den er rå, ikke sant? Ja. Ja. Er det tartar betyr? Sånn at det er ikke tartar når du har stekt den? Nei, det er ikke tartar da. Tartar er rått. Ja. Rått, ja. Ok, noen visdomsord før vi setter i gang en ny låt, Bjørn? Skal ikke du si hva du... Åja, shit! Jeg ble så opptatt av lederprogrammet. Men visdomsord kan vi få gjøre. Kan vi ta noe? Ja. Et visdomsord nå? Mhm. I det øyeblikket du har stekt tartar, får du aldri mer tartar. Nei. Veldig godt. Jeg må si, jeg hadde en veldig trist dag i går. Uff. Alt lå til rett for at det skulle bli en fantastisk dag, for jeg kom hjem, og da hadde kona rydda hele huset. Det var helt fantastisk. Jeg ble rørt i tårer. Jeg måtte ringe henne umiddelbart og si hvor mye jeg elsket henne. Ja. Det er den beste gaven jeg kan få. Det er mitt types kjærlighetsspråk. Kjenner meg igjen. I tillegg så lagde hun vokk til meg. Shit. Det hadde jeg jo i går. Hadde du vokk i går? Ja, i tillegg. Til at du var og spiste stekt tartar, så spiste du vokk. Ja, tartar var lunsj. Det er sånn bang-bang, ifølge Louis C.K. Bang-bang, vet du hva det er? Det er først å gå og spise, og så gå og spise en gang til. Yes. Ja. Jeg trodde du hadde laget vokk, at det satt håndtak på den og liksom... Ja. Hun burde faktisk gjort det, for vi har fått en ripe i vokken vår, så kunne vi ikke bruke vokken, så vi måtte bruke en gryte. Så det var jo ikke egentlig en vokk, det var en gryte, men det var med vokk-lignende ingredienser. Ja, jeg skjønner. Men så skulle jeg da prøve det nye dataspillet, Playstation-spillet Red Dead Redemption 2, som jeg har gledet meg veldig til, og hele verden har gledet seg til. Har du hørt om det? Ja, jeg har hørt du har snakket om det flere ganger tidligere. Ja. Også, Jeg har aldri hørt om det utenom at jeg har snakket om det. Nei. Har du hørt om det, Bjørn? Nei. Det er boards i hele Oslo med det spillet på. Ok, jo, da har jeg sett det. Ja, det cowboy-spill. Det som jeg trodde var en film. Ja, nei, det er ikke film, det er spill. Ja, det er en sånn karakter der som ligner veldig på Clint Eastwood. Det er i hvert fall en fyr Litt mer chubby Clint Eastwood. Chubby Clint Eastwood. Ja, altså gamle Clint, altså du dør til Harry-perioden. Litt meg. Det er mange som kaller meg Chubby Clint Eastwood. Ja, nei, er det det? Det er med god vilja til. Det er med god vilja til. Ja, du er hvit mann, litt eldre. Det er det som ligner med deg. Clint Eastwood, ja. Men du minnte, når du hadde langt skjegg, så var du litt sånn inni en sånn David Letterman. Ja, det var riktig. Det var mitt ideal. Ja, det var det, ja. Jeg hadde lyst til å se ut som David Letterman. Men jeg lurer ikke på hvorfor jeg var skuffet. Jo, hvorfor var du skuffet? Fordi det var for kjedelig. Ja, det er cowboy, du spiller en cowboy og skal ri rundt og gjøre masse oppdrag og sånn, men altså så mye. Hva slags oppdrag er det cowboy? Nei, det er sånn, ikke sant, vi har en bounty hunting, eller du skal ta en fyr som er ettersøkt, og så ri, og så er det alltid ri sammen noen, og de babler sånn, de babler. Yeah, I'm going on, I love getting up there and kill them, yeah, sure, you got that right. Altså hele tiden, kunne ikke bare fått ridd litt i fred? I fred, ja. Så det er ikke noe du kan velge bort, du kan ikke velge bort babbel. Kan ikke velge bort babbelen. Det burde de ha. De har en knapp som sa velge bort babbelen. Og så er det så kommer du inn i et hus, så skal du hente noe mat som man gjør i sånne spill. Og så er det you're gonna open this cupboard. Yeah. Altså, alt er så kjempelang tid. Det er alt for kjedelig. Men er det sånn, hva var det skulle si at, nå er det ut av meg. Ja, nå er det journalisten, og det er jeg ikke journalist. Nei. Det er veldig proffert, hvis du hadde husket spørsmålet. Men det er jo, altså, jeg opplever også en del sånne
ting for tiden, at ting som er oppskrytt, altså eller ting som skrytes mye av, som jeg gleder meg til å se, og så har jeg da satt meg ned for å se på det, og så kjenner jeg at, var det grunn til å skryte så mye av dette her? Vi snakket om dette her i går, det å skru forventningene ned. Det er viktig å skru forventningene ned. Det er veldig viktig å skru det ned. Ja, nei, så jeg håper jo, jeg kommer jo selvfølgelig til å gi opp dette spillet. Jeg kommer til å prøve mer. Kanskje det vokser på meg, forhåpentligvis gjør det, for jeg har betalt 700 kroner for dette her. Det er såpass, ja. La oss håpe det vokser på deg. Ja, så kommer en ny rapport neste uke kanskje en gang. Dette er NRK P13. Shotgun med artisten George Ezra. Og husker du hva shotgun er, Bjørte? Ja, ikke det er noe pistolaktig greie. Nei, det er vel gevær, kanskje? Ja, nei, det er hagle, er vel egentlig, faktisk. Er det hagle, ja? Men konseptet shotgun når man kjører bil, husker du vi snakket om det? Ja, shit, det var sånn... Ja, vent, skal vi se om Bjørn husker det. Husker du, vet du hva shotgun er? Nei, det vet jeg ikke. Herregud. Ja. Jeg visste det ikke før forrige uke. Nei, det er et eller annet sånn, hvis du er tre stykker som skal ut og kjøre bil, og så hvis den som sier shotgun først, han får lov til å sitte fremme. Har du aldri hørt om det? Aldri hørt om det. Ja, du som har turnert også så mye? Ja, altså forrige uke så hørte ikke jeg på radioresepsjonen da jeg var på Ryfylke-turné, så jeg hadde ikke tid til, jeg fikk ikke med dette her igjen. Men, jeg har aldri hørt shotgun før, men det er mange sånne uttrykk som blir, som er nye. Mm. Det er ikke nødvendigvis at jeg har vært der fryktelig lenger, at jeg burde ha visst om det. Kanskje helt shotgun, nytt? Altså, jeg var 14 år kanskje første gang jeg hørte om det. Det begynner jo strengt tatt å bli. La oss si det sånn, det er langt fra Holmlia til Sauda. Ja, heldigvis. Ja. For det de sier. Ok, vi rusler videre her i denne sendingen vår, og jeg ser at folk bidrar veldig bra med å sende inn altså gode nyhetssaker til Aktualitetsmagasinet som går av stabelen om ikke sånn dødslenge. Før det så skal vi jo da ha denne sketsjen som jeg har skrevet til morgenen i dag. Hva slags sketsj er dette her, Steinar? Det er en er det satire, eller sier det noe om samfunnet vi lever i, eller er den aktuell? Er den aktuell? Nei, den er ikke aktuell, men den kan hende at den kanskje sier noe om samfunnet vi lever i likevel, for det er det handler om en forening. Settingen er en forening, et årsmøte i en forening. Møte altså? Et møte. Møte, ja. Som vi har snakket om at vi hater. Vi hater det, men kanskje ikke de som liksom blir fremstilt i denne sketsjen hater det. Det er altså årsmøte i HÄ-foreningen. Og de er en slags, de er lobbyister som prøver da å påvirke politikere og nordmenn til å begynne å si HÄ i stedet for hva, og de andre ordene, ikke sant? HÄ. Men er det en bodder, altså er du litt kritisk til noe? Ja, vet du hva? Jeg tenkte, for det er jo lett å begynne bare med en tullete idé, og så begynne å skrive og finne brodden etter hvert. Jeg har ikke funnet brodd her. Du har ikke funnet brodd? Ingen brodd. Bare fjoll. Men da kan jo vi se, Bjarten, når vi leser gjennom dette. Absolutt. Det er en brodd. Jeg mener at det er noe å lære her. Det er kult hvis dere finner en brodd, så kan vi si at det er brodden. Mm. Ja, at det er en slags budskap der. Dere har fått manuset nå, fått kikket litt på det. Og det ser storveis ut, det er flotte greier. Jeg har i hvert fall brukt tid på det. Ja, det har du, det har du. Og det vil fylle sendetid. Det kommer til å fylle sendetid, garantert. Mm. Jeg er C. Du er C, Bjørn er B, du er C, og jeg er A. Ja. Jeg kommer til å spille på en måte hovedrollen i sketsj, men det er jeg som har laget den, så jeg tenkte at det var naturlig. Det er helt naturlig. Men vanligvis når vi leser manus, så er det jo vanlig at man skriver navn på karakteren i stedet for A, B og C. Er det det, ja, det er. Jeg tenkte for å spare litt tid og litt blekk. Nå er det sånn at forfatterne av det gamle testamentet, altså av de fem mosebokene, bøkene litt tidlig i gamle testamentet, de går under benevnelsen J, E, D og P. Ikke logikk i det hele tatt. Nei, nei. Men det står for javisten, eloisten, deuteronomisten og preste. Er det noe som står i Bibelen? Hva sa du? Står dette i Bibelen? Altså, nei, det er de som har forfattet. Det er forfatterne av Bibelen. Forfatterne av Bibelen. Jeg bare griper fatt i det at bokstaver kan brukes som tegn på I manuskriptet. Er liksom Bibelen og religion og sånn ditt sånn go-to-tema når du på en måte ikke vet hva du skal snakke om? Akkurat for tiden så er det det, for nå driver jeg og skriver, nå driver jeg dypdykk inn i den materien der for å gjøre det så, altså for å reformulere det på en veldig enkel og forståelig måte. Det er jobben min akkurat nå. Altså forenkle religion? Det
er altså min intensjon er å gjøre det så enkelt som overhovedet mulig. For det er jo litt sånn tunglest og sånn, Bibelen blant annet, som jeg tenkte jeg skulle lese Bibelen her for noen år siden. Ikke gjør det. Jeg orker ikke. Det bør du ikke gjøre. Nei, det er ikke noe vits. Nei, det er ikke noe vits. Du blir ikke noe klokere av det, som du ville sagt, Bjørn. Nei, det blir ikke noe klokere av det. Du kan bli klokere av det. Du kan bli klokere av det. Ja, du kan bli klokere av det. Du kan bli klokere av Peppa Gris også. Du kan lære ting om livet og en større mening om ting. Nei, litt større dybde i enkelte ting i Bibelen, vil jeg si. Har du lest Peppa Gris, eller? Jeg har hørt mye på Peppa Gris. Jeg har ikke lest... Hørespillet, Peppa Gris? Nei, TV. TV-serien. Ja, du har hørt i bakgrunnen, ja. Nei, sammen med mitt barn. Du sa jeg har hørt en del Peppa Gris, sa du? Ah, jeg mente jeg skulle sett. Altså, jeg mente jeg skulle si se. Ja. Det er mange barnefilmer jeg bare har hørt, for jeg orker ikke å se på det. Det var Svein Tindberg har fortellet stemmen. Er ikke det Peppa Gris? Ja, det er Peppa Gris. Nå, jeg ble litt tankefull, for jeg satt og tenkte på at dette er jo Mosebøkene. Er det av Moses det, eller? Det er det som er spennende, Bjarte. Ja, er det sant? Eller, Moses har ingenting med dette å gjøre. Nei, er det sant? For det er mer at det er mosegrodd, at det er så stengt med bøker. Det er morsomt. Så var det. Det var gøy. Mer av det. Det er så stengt med bøker. Nei, så det har ikke noe. Jeg har alltid tenkt at det var... Altså, de fleste tror vel at siden det heter Mosebøkene, så er det Moses som har skrevet det, men det er altså den gjengen som jeg ramser opp nå, som har skrevet det. Og vet dere hva som kom aller sist? Det siste som ble skrevet rundt 500 år før Kristus, det var skapelsesfortellingen. Åh, er det sant? Så den ble skrevet sist av alt sammen. Nei, men det er jeg synes det er litt spennende. Ja, men det er mange som er, vi har dødsmange religiøse lyttere, og de synes dette her er superspennende. De gjør det. Dette var en service til de religiøst interesserte lyttere. Det er, vi har mange religiøse lyttere. Er du sikker på det? Ja, det er jeg sikker på. Okay. Det er mange høyt opp i KrF også som, ja, det er sant det. Som liker programmet vårt. KrF skal vel komme inn på i aktualitetsmagasinet? Det håper jeg. Ja, det kommer an på hva lytterne sender inn, selvfølgelig. Men nå er jeg veldig lykkelig for det at jeg har fått fortalt litt, gitt dere litt i gang bibelhistorie. Ja, det var jo at Mosebøkene har med Mose å gjøre, var det det? Det er et Moses-bøkene, hvis det handler om Moses. Jeg kan legge til en ting til, og det er at han som kalles for Jod, han var ikke fan av Moses. Ikke Jobb? Altså Jod, Je. Jod. Ja, Jod, ja. Vi går videre. Juliet i det fonetiske alfabetet. Ja. Han, hva var det med han? Han var ikke så fan av Moses, mens han som kalles for E, han var kjempe Moses-fan. Så de slåss litt om, altså han første mente at Abraham var viktigst for israelittenes utvikling, og han andre at Moses. Så det er jo en morsom greie at det er interne konflikter her allerede tidlig ute. Jeg skjønner ikke at man ikke kan være fan av Moses som delte havet på den rå måten han gjorde. Ja, spørsmålet er, gjorde han det? Selvfølgelig, det er det som er kult. Jeg håper han gjorde det, men det er mye tyder på at han ikke gjorde det. Men apropos Jod, så... Nok en skuffelse fra kristendommen. Ja, vi må huske at dette er myter, gutter. Dette er fortellinger som skal fortelle oss noe om hvordan vi skal leve livet vårt. Ikke hva som faktisk har skjedd. Det er eventyret, jeg skjønner. Ikke gå ut og del havet nå etter dette her. Hvis du bor på innlandet, ikke del innsjøer. Det kan få katastrofale følger for det lokale økologiske mangfoldet. Ja. Ok, vi skal snart til årsmøtet i Herforeningen. Altså, dette er min sketsj. Ja, du er i gang. Kjempegøy. Dette er NRK P13. NRK P13. Radioresepsjon på NRK P13 med Bjarte Steinar og Losen Bjørn Eidsvåg, som er vikar for Tore i dag, fordi Tore har mistet stemmen. Ja. Ja. Det er tid for dette er min sketsj, og jeg har skrevet en sketsj i dag, vært pliktoppfyllende. Ja, det har du, og det på en måte, det var en overligget på et vis fra forrige uke, for da klarte du ikke å skrive sketch. Men i dag hadde du inspirasjon. Jeg hadde inspirasjon, så var det litt sånn stille og rolig på kontoret første timen jeg var der. Det var litt deilig. Og så kom dere og da var jeg heldigvis ferdig med å skrive sketchen. Men vi skal altså til... Men jeg vil tro at du sluttførte den mens vi var der, for det var da du satt og humret og koste deg. Ja. Og så tror du lyver litt grann. Ja, da, men jeg var ferdig med liksom 3/4 da, før dere kom. Men den siste inspirasjonen, den kom fra oss. Det vil kanskje merkes også på slutten der, at nå trenger jeg å avslutte sketsjen. Okay. Så den kommer litt brått på den slutten der, men det får dere høre etter hvert. Det får vi høre etter hvert. Vi skal altså til årsmøte i Hæ-foreningen, og vi setter i gang. Ja, hjertelig velkommen til dette årsmøtet i Hæ-foreningen. Jeg heter Fabio Spielberg. Vi skal...
Der var vi i gang, forstår jeg. Veldig morsomt, Alexandro. Den lille vitsen der er jo obligatorisk på disse møtene, så utrolig morsomt, og takk for at du spritet opp starten på denne samlingen. Utrolig gøy alt og humoristisk. Fornøyelig, rett og slett. Ja, det er så fundamentalt moro. Jeg kommer til å smile når jeg står over komfyren og lager spaghetti carbonara senere i dag, når jeg tenker tilbake på den lille kommentaren der. Treffende. Der traff du humorspikeren på hodet, Alexandro. Tusen takk. Moro og gøy. Ja, vi kan jo ta et lite opprop først som sist. Arnfinn. Hæ? Henrik. Hæ? Jan Rune. Hæ? Frank. Hæ? Frank. Hæ? Er ikke Frank her? Hæ? Frank er altså ikke til stede, det var merkelig og sågar veldig rart. Jeg synes så tydelig jeg både så og luktet kamelhårsfrakken hans i garderoben da jeg kom, men det er notert og protokollført. Unnskyld, Fabio. Hæ? Frank er her, han sitter jo der. Hæ? Hvor? Hei! Dette er veldig merkelig, jeg synes så vidt jeg kan høre han, men jeg kan ikke se han. Du har på deg mopedhjelmen feil vei, Fabio. Hæ? Bra. Fabio er også til stede, det er altså meg. Kanskje på tide å ta seg denne mopedhjelmen. Virker som den har snudd seg i løpet av morgentimene. Jeg kan forsikre dere alle om at jeg tok den på rett vei da jeg dro hjemmefra. Merkelig. Også jeg som tok bussen i dag også, trengte ikke noe hjelm overhovedet. Nu vel! Hæ? Nei, det var ingen som sa noe. Ja. Nei, men der er du jo, Frank! Ja! Hæ? Hæ? Bra, all right, da er vi i gang. I statuttene våre står det at vi skal jobbe aktivt for at flere i Norge skal begynne å si hæ, framfor alternativene hva sa du, hva du sier, hva du sier, hva sa, say what, og Hva har dere medlemmer gjort for å få folk til å benytte seg av hæ siden sist, Arnfinn? Jeg har vært mye på vestkanten i Oslo. Der er det jo veldig vanlig å si hva i stedet for hæ, og jeg har lagt ut brosjyrer under vinduesviskerne på bilene der. I tillegg har jeg stått utenfor en del forskjellige barnehager og blottet meg mens jeg har ropt hva, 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 mange ganger og kastet hundeavføring på dem samtidig og laget ekle grimaser. Nettopp. Altså, da for at barna på den måten skal assosiere ordet hva med noe negativt, og dermed gå over til hæ etter hvert, eller hva? Unnskyld, eller hæ? Ganske presist konkludert, Fabio. Prima, prima, Arnfinn. Veldig godt jobbet. Andre? Ja, Stine? Hæ? Stine? Jo, jeg har ligget med mange menn, og i ettertid truet dem med å anmelde for voldtekt hvis de ikke begynner med å både si og skrive hæ. Hvor mange har du knullet? Cirka 260 stykker siden årsmøtet i fjor. Wow! 260 stykker siden årsmøtet i fjor, Stine. Veldig fortjener en liten applaus. Veldig bra. Vi setter vår advokat Jon Christian Elden på saken for å kikke litt i etikken i det. Men veldig bra, Stine. Takk for oppmøtet, alle sammen. Ses igjen til neste år. Hæ? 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 Arnfinn, forresten, har du sett kalotten min? Jeg skal rett til synagogen etter møtet. Hæ? Sånn, det er straffen for at Norge ikke gjorde mer for de jødiske folk under 2. verdenskrig. Sketsjen er ferdig. Sketsjen er ferdig. Sketsjen er ferdig. Wow. Ja, jeg søkte etter brodd. Ja, fant du noe brodd? Jeg fant ikke noe brodd. Eller kanskje det var litt brodd på slutten der da. Ja. Kritikk av at det ikke ble gjort mer for jødene under 2. verdenskrig. Ja, for det ble gjort for lite for de norske jødene under 2. verdenskrig. Absolutt, absolutt. Ja. Og det mange gjorde var alt for mye. Ja, vi har jo også, som kanskje noen har merket til, med oss en kvinnelig deltaker i studio, Randi Lioden. Hæ? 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 Det var veldig sportet deg å stille opp. Takk, det var gøy å være med. Ja, var det det? En veldig liten rolle, må jeg si. Ja. Oh, ja, du er litt skuffet, kanskje. Skuffet, ja. Veldig... Men det var jo en rolle som gjorde inntrykk, det må jeg si. Altså, men det var jo, jeg er glad jeg ikke slipte tennene mine og tok Botox, sånn som Aksel Hennig gjør. Ja. Det var ikke verdt det. Nei, det var godt. Men du gjorde en helt alldeles nydelig liten Stine der. Ja, veldig bra. Så takk skal du ha. Var det noen andre som fant noe brodd utover Bjørte sa om? Ja, altså, jeg vil si at det ligger, man kan jo tolke dette dit hen, at det er rett og slett for mange som sier her i våre dager. Ja, nettopp, det må kritikken ligge. Der ligger litt... Ja, fint. Da, ja. Da ebber denne samtalen ut, virker det som. Takk for at du kom, Randi. Vi inviterer neste gang vi trenger en kvinnelig skuespiller inne. Bare fade oss ut nå. Ja, så kan vi bare fade oss sakte ut. La oss si det sånn. Det hadde ikke... Radioresepsjon. NRK P13. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fra Eskens liv i bilder. Alle som kjører.
Resultatet på tredje kvartal i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Ja, da er vi i gang med Aktualitetsmagasinet, og jeg ser at både Bjørn og Bjartre, og jeg også, stirrer inn i skjermen for å se om vi finner gode nyhetssaker som vi kan debattere her i studio. Kan og jeg få starte? Kan du ikke gjøre det, ja, for jeg har fått en sak her fra Jon Fredrik. Han er veldig ivrig til å sende inn, og han har sendt inn noe som jeg er veldig hypp på å diskutere og debattere. Vi sier hei til Jon Fredrik. Da. Hei, Jon Fredrik. Ja. Litt mer entusiasme. Hei, Jon Fredrik! Ja, ja, vi nå begynner å spille. Yeah! En alenemor i en innlandskommune i Aust-Agder risikerer fengsel. Fengsel etter at hun lot niåringen passe på sine 3 år yngre søsken på 2, 5 og 7 år, skrev Nettavisen. Kvinnen skulle bare selge bilen og måtte møte kjøperen for å få skrevet kontrakt. Og hun var borte fra klokken 13.30 til klokken 19.00. Hvor lenge mener dere niåringen kan passe på søsknene sine, og hvor gamle må barna være før de faktisk kan passe på små søsken, og dette... Det var 3 barn hun passet på? 3 barn, og hun var 9 år, og jeg tenker at hvis mor tenker at den 9-åringen er moden nok til å være alene noen timer med dem, så synes jeg det er helt innenfor. 6 timer? Jeg visste faktisk ikke at det var noen regler på hvor gamle eller unge barna må være for å få lov til å være alene uten foreldre. Men det er vel, jeg tror ikke det er noe skrevne regler, men jeg tenker jo, hvis de kan ta inn og ut av oppvaskmaskinen, så kanskje de er gamle nok. Men en niåring er ikke alltid en niåring kan ta inn og ut av oppvaskmaskinen. Jeg synes en niåring er litt ungt å forla, altså gi henne ansvar, eller han, var det navnet, jente? Gi ansvaret, for, altså det synes jeg er jo, det kan jo skje mye. Altså. Men man sier jo at barn eller jenter er ofte modnere for alderen enn det menn er, og det kanskje varer faktisk livet ut, i hvert fall i ung alder. I hvert fall i ditt forhold. I mitt forhold, ja. Men jeg mener... Du vet ikke hvor støvsugeren står en gang. Nei. Jeg vet den er på kjøkkenet et sted, men jeg vet ikke hvor. Men jeg må bare si at det må, når du sier at det er ikke noen skrevne regler her, det må jo være skrevne regler på dette, i og med at de kan stappe moren i fengsel. Og skal de stappe moren i fengsel? Ja, de truer med det. De truer med at hun kan... Hvem er det som truer med det? Det regner med det politiet som truer med det. Hvis du gjør dette en gang til, da putter vi deg i fengsel. Ja. Da må det vel rett og slett være et eller annet om at hun ikke... Altså, man kan gå i fengsel fordi at det er vannskjøtsel av barn. Det kan det være, at dette defineres innenfor det. Men jeg vil si, altså, viktigere enn å være i stand til å ta inn og ut av oppvaskmaskinen, er det å... være i stand til å ta inn og ut av badekarret, eller opp og ut av badekarret. Ja. For det er vel kanskje ennå... Men hun hadde ikke satt de 3 yngste barna i badekarret, fylt opp til randen og sagt, da stikker jeg selv i bilen, jeg blir borte 6 timer. Ja, det synes jeg hadde vært verre, ja. Ja, det er enig. Ja. Men sett at et av barna fant ut at nå vil jeg bade. Ja. Og så da må 9-åringen være i stand til det. Og det er ikke sikkert at 9-åringen er i stand til. Nei. Men jeg vil nok si at her er det for mange timer. Hadde det vært en halvtime, så er det akseptabelt, men dette er for lenge. Jeg tenker en halvtime også er greit. Ja. Jeg husker første gang vi fikk lov at vi var så store, jeg har 2 søstre, og vi var så store at vi fikk lov til å være hjemme alene. Ja. Men da var bare mor min oppe hos tannlegen, som jeg snakket om i går, hos fruen der, og drakk kaffe. Så vi var ikke så langt under. Kaffe hos tannlegen. Og da husker jeg at plutselig så ble det ekstremt mye bråk i kjelleren, og vi ringte opp til mor, jeg tror det er innbrudstyver. Første gang vi får lov til å være alene hjemme. Masse romestering, men da var det min far hadde funnet ut at nå var det lurt å ta inn den lange stigen, så det rumlet og bråket noe kolossalt. Vi satt livredd opp i stuen. Men da, liksom, var dere første gang var alene sammen, og du hadde 2 søsken? Ja, fikk du lyst til å liksom gjøre noe dritt, liksom? Nei, jeg var alt for snill til å gjøre sånn. Hvor gammel var du da? Nei, jeg tror ikke vi kan ha vært mer enn sånn 8, 7, 8, 9 år gamle. Nå kler vi oss der, og så gjør vi noe. Åh, sånn, ja. At jeg skulle ligge med mine søsken. Eller leke med mel. Altså, det var noe sånn faenskap, liksom. Ja, nei, ikke så galt. Ingenting. Det var et livredde. Men det høres jo som det ville vært en naturlig ting for deg å tenke, Steinar, at her må vi finne på noe gøy. Jeg tenker, fy faen, det er ingen som passer på oss. Jeg var jo, når jeg var litt eldre, mye alene hjemme, og gikk jo gjennom alle skuffene til fatter. Altså, jeg hadde fullstendig oversikt på myntsamlingen hans, og hvor mange pins han hadde fått, og det ene pornoblad som jeg fant en gang. Ja. Det var ikke hardcore, det var bare veldig, veldig lett. Cupido-ish. Ja, ikke så ekkelt.
Ikke så interracialt. Men var det sånn bladet med sånn, helt sånn blankt papir? Ja, det var blankt, ja. Blankt papir. Ja, blankt papir, ja. Ja, absolutt. Det var veldig viktig for meg å få med. Ja. Men er det virker som vi er ferdige med denne saken? Ja, det virker sånn, hvis ikke du har lyst til å kaste deg på deg, Bjørn. Nei, jeg har sagt mitt. Ja. Husker du første gang du var alene hjemme uten foreldre? Nei, jeg vet ikke om jeg husker første gang, men jeg husker at... En av de første da, for å gjøre spørsmålet litt enklere da. Ja, for det at jeg fikk det for meg, dette er en kosehistorie, for jeg fikk det for meg at jeg skulle gjøre det hyggelig for mine to mindre søsken. Ja. Så jeg lagt pannekaker uten at jeg kunne lage pannekaker. Altså, jeg visste ikke helt hva det var. Men for å sette en spiss på pannekakene, jeg skjønte at dette kan jo egentlig ikke, så tok jeg grønn konditorfarge i røra. Det ble ikke så pent. Og det, jo, men det ble kjempegøy for de søskene. Dette var, ja, altså, det var pannekakene jeg tenkte på. Ja, men. Ja. Men det var ikke mulig å spise de. Jo, jo, da spiser du de. Da spiser du de. Ja, det er jo kjempegøy det. Ja. Det husker jeg. Ja, så det, ja, men de ikke, fikk ikke lyst til å liksom klare naken og gni ballene mot panoramavinduet i stuen og sånt. Nei. Det kom senere, det. Jeg husker at jeg spiste mye Nesquik rett fra boksen når jeg var alene hjemme. Og sånn ble jeg til. Ok, vi tar en ny sak her fra, skal vi se her, Tommy, skal vi se, en nyhetssak dukket opp i filmen. Ja, ok, det er Chuck Norris som har sendt oss en e-post. Ja, hei Chuck. Hei Chuck. Hyggelig at du fortsatt holder på Chuck. Og det står her Tommy Bolle. Ja, det er noen som heter Bolle. Ja, faktisk. Det er det. En krigshelt blant annet som heter Bolle. Dette er ikke krigshelten, dette er en annen Bolle. Tommy Bolle bestilte en sprettert til barna. Spretterten så han aldri noe til, men 3 måneder senere dumpet en saftig bot opp i postkassa. Postkassa. Ja. I brevet står det at Bolle må betale en bot på 8000 kroner eller sone en fengselsstraff på 16 dager for brudd på våpenloven. Tror du Tommy Bolle er et virkelig navn? Får du begynne der? Spør Chuck Norris. Ja, jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Er straffen en overreaksjon? Altså han bestiller en sprettert? Når du skal betale 8000 kroner i bot for det, så synes jeg i hjemme med at du burde få sprettert Norge. Skjønner du? Ja, virkelig. Men det slo meg når du leste dette her. Dette må jo være verdens mest perfekte svindel. At det kinesiske nettstedet, de sender deg ikke spretterten, de bare sender faktura på 8000 kroner. Det er kjempegøy! Ja, det er morsomt! Mer av det! Kjempegøy! Men jeg visste ikke at for det er jo ikke forbudt, er det å lage spretter med to sånne lange spikere som du bender ut? For da synes jeg det burde være forbudt å lage seljefløyte også. Altså alt du spikker må være lov. Ja. Så det, å spikke en spretter, det har jeg gjort mangfoldige ganger. Ja, og du spikker, nei, ikke spikker, men jeg husker vi tok sånn to lange spikere, og så bender vi de ut, og så brukte vi sånn skytetråd. Sprengtråd, ja. Sprengtråd, ja. Men vi kalte det skytetråd. Ja, vi kalte det skytetråd. Det er jo Vestlandet, jeg kaller det. Alt annerledes Vestlandet. Men, altså, hvem er det som finner ut at han har fått en sprettert? De går, altså tollerne da, går og tar stikkprøver. Du lærer noe hver dag. Eller så har de sånne hunder som lukter sprettert. Ja, det er sånn sprettert-hunder, ja. Dette er ikke en margehund. Sprettert-hund. Det er ikke en bombehund, det er en sprettert-hund. Det lukter det sprettert-hund. Men et av mine favorittprogram på fjernsynsapparatet er jo de grensevakt. Jeg trodde det var et sprettert-program. Nei. Jeg har ikke funnet egne sprettert-program, men det er sånn grensekontrollprogram, der de liksom stopper alle på grensen inn til USA. Ja, i Australien også, men også inn til USA og på grensen mellom Kanada og USA. Det er altså så gøy underholdning. Hvis man ikke orker å lage spretter, så kan man lage en sånn kjøpe. Du har vel en Dorul-hylse hjemme, altså Dorul, hva kaller det? Dorul-kjerne. Dorul-kjerne, ja. Så men det kan være kult å frese opp litt. På panna, ja. Dorul-kjerne, og så tar du en ballong og deler den, og så fester du den til den, så skytter du ert. Er det noe gøy? Er det noe som skjer på... Nei, jeg bare sjekket opp på... Altså, jeg googlet sprettert, og da, det viser seg jo da at det finnes ganske mange avanserte spretterter for tida. Ja. Så det kan jo være at dette er litt mer... Altså, litt mindre uskyldig enn det var i vår barndom. Ja, jeg tror. Og så ser jeg jo det at sannsynligheten er veldig stor for at det som kalles sprettert i vår tid kan... Altså, en moderne sprettert ligner på en slynge.
ja. Som man kalte det før i tida. For eksempel, altså, David la jo ned Goliath nå, eller? Ja, David, der, ja. David la jo ned Goliath med, ved en slynge. Slynge, ja. Han hadde stein inni der, så det, her er det noe. Men det ser bare mye mer fascinerende ut, og jeg tror det krever teknikk omtrent sånn som fluefisk, holdt jeg på å si. Og med slynge? Med slynge, ja. Du ser i Midtøsten er det jo veldig populært. Ja, Palestina er veldig god på det. Ja, veldig, veldig god. Ok, ja. Vi skal, jeg vet, få tilnavn til Bjørn. Jeg googler den, altså hvis vi lurer på for eksempel hva noe er, så sier vi, kan ikke du bare ta telefonen og google det, sånn som nå sprettert for eksempel? Ja, ja. Ikke alle som visste at det fantes så mange forskjellige. Ja, det tar du. Ja. Men hva pleide dere å skyte med sprettert? Brukte dere stein eller klinkekuler? Eller? Ja, klinkekuler, det var, er veldig farlig. Da. Ja, veldig farlig, ja. Stein er også ganske farlig. Det var vel stort sett tørre erter. Men vi brukte, men nå at vi brukte, nei. Vi bikka spinger. Nei, så skytetråd. Altså, spiker. Hva er det jeg skulle si? Altså, vi bente spiker. Ja, sånn, ja. Han... Ja, det er, sånn, det er også livsfarlig. Kramper. Ja. Kramper, ja. Vi skal videre, og det er bare å sende inn flere saker til oss. rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har en nyhetssak du er opptatt av, at vi skal ta opp i vårt lettbeinte fjollemagasin. Du hører NRK P13. Og vi hørte Zainab Osei med Good In You her i RR på NRK P13. Og jeg synes på en måte ikke at Zainab Oseis karriere har liksom tatt av, eller sånn som jeg ser det. For hun spilte jo på den Nobelkonserten for noen år siden, husker du det? Ja, hun er litt sånn, altså, hvorfor må jeg skildre henne? Hun er kvinnelig artist. Ja, sånn. Litt mørkere i huden, ja. Ja. Kanskje litt ja, mer... Altså litt grann romslig dame. Ja, husker du det? Ja, husker. Du ser ikke på Nobelpriskonserten. Nei, jeg gjør ikke. Nei. Den er, det er slutt nå. Det er slutt nå. Ja, det er slutt nå. Men ja, Buchardt skal jo lage noen greier an. Jeg har ikke, ja, jeg, på, ved Rådhuset, tror jeg. Jeg vet ikke. Jeg tror det. Det er litt trist også, selv om jeg aldri egentlig så på det selv. Men jeg bare, akkurat det klippet med Zainab Osei, så jeg. Ja. Men ja. Har du blitt spurt om å spille på Nobelkonserten noen gang? Nei, det har jeg blitt spurt om. Litt bitter for det? Nei. Jo. Nei. Litt grann bitter? Ja. Men så begynner jeg å tenke, jeg lurer på om jeg kanskje har spilt her da det var på Nationaltheatret. Ja. Jeg er litt usikker på det. Ja, så både bitter og lenge, usikker på at du ikke har, kanskje ikke har spilt på Nobelkonserten. Nei, det blir ikke blitt. Altså, jeg har jo... Ja. Ok, da. Jeg visste det. Ok, vi skal måke på med nye aktualiteter her. Og Bjørn, du hadde funnet en sak der. Jeg har funnet en sak. Ja. Og det er fra den samme Jon Fredrik Klausen. Ja, selvfølgelig. Hei, Jon Fredrik. Hallo. Hei, Jon Fredrik. JK. Psykolog Trond Heggelund. Nei, Trond Heggelund, er det han der som også er i Høyre? Altså han som var sammen med Haja Tajik en stund? Jeg vet ikke. Nei, det er ikke det. Psykolog Trond Heggelund, hvertfall. Mener det er sunt for barn å bli kjent med tanker om døden og de ubehagelige følelsene i følelsesregister. Han er derfor positiv til Halloween-feiringen, skriver NRK. Ja. Barn har gått av å bli så skremt at de får mareritt og våkner om natten. Det er noe de tåler, og de bør bli kjent med livets mørke sider, sier han. Og tro Halloween-feiringen her til lands kan være med på å gjøre barn mindre krenkbare og mer robuste senere i livet. Tror dere barna har godt av å bli skremt, og skal Tore og Steinas barn gå ut og gå med bøtte i lanken? De skal. Jeg er redd, i utgangspunktet hadde jeg tenkt at det ikke er så bra å bli sånn kjempeskremt, så jeg er redd både for at barna skal få diabetes type 2 ganske tidlig, vi har spist så mye godteri, og da få mareritt om natta. Men hvis det er sunt å bli skremt og få mareritt om natta, dette er bare en psykolog. Det er litt sånn Jordan Peterson-aktig. Det er bare en som sier det, liksom. Blir de så skremt av de der Spider-Man-kostymene? Det tror kanskje ikke jeg, ass. Men så tenker jeg at det er sånn som han snakker, han psykologen, så tenker du at da kunne minstesønnen din begynne å se på Dagsrevyen like godt da. Ja. For de har godt av å bli skremt og godt av å lære om livets realitet. Jeg burde egentlig bare begynne å vise en sånn IS-video hvor de senker folk levende i en sånn bur nede i bassenget og skyter og sånn, for det er bra å bli skremt da. Det er kjempebra. Jeg tror, satte deg på spisen. Ja, du gjorde det. Ja. Jeg er helt enig med det, at det må jo finnes grenser for hvor mye man kan bli skremt. Jeg holder jo på med å skremme barnebarn. Det er gøy det. Mm. Altså, det virker som om unger synes det er gøy også. Altså, at man står bak en dør og sier ja, hopper frem og sånt. Ja, du hopper frem, men du står ikke bak døra og sier nei, står bak frem. Døra,
barnebarnet kommer, ja. Hopper frem og sier ja. Og så blir det en del. Jeg er cirka, altså jeg er jo ryfylkemester i stille høyde og stille lengde. Ja, du er det. Ja, i begge. I er det sant? Er det, sant? Ikke noe i sommer, det var for noen år siden. Ja, det var sommeren 68. Riktig, ja. Ikke 69. Nei. Ikke 69. Så jeg tenker at det å bli skremt, tenker jeg det er moro for barn og viktig for barn, men Halloween trenger jo ikke, altså hvorfor Halloween? Ja, det går jo an å finne andre måter å skremme på enn Halloween. Halloween er jo en, er ikke dette en amerikansk, nå er det liksom gamle radisen som våkner i meg, som er, altså, du skal ut og kjøpe masker og kjøpe utstyr, ja, det, og så skal alle på bestilling gå og skremme. Det, ja, ja, ja. Skremt blir man da? Nei, kanskje ikke man blir så skremt, men det er, altså, det er no way back. Halloween har kommet for å bli i Norge. Altså, det har eksplodert de siste 5 årene, og før det var det også populært. Så vi kommer aldri til å komme tilbake igen til bare men vanlig julebok. Men Valentine's Day har på en måte ikke fått det gjennomslaget som det kunne ha fått. Har det det? Ja, jeg føler at det blir litt sånn i samme. Det er ikke like samme. Stort som Halloween. Nei, det er ikke. Men jeg tenker igjen på den skremming. Jeg husker da min nevø niese var litt mindre, så var Jorge det samme, skremte de litt sånn. Men det verste er jo når du skremte de litt for mye, at de begynte å grine. Da skjønte du selv at du hadde gått for langt. Mm. Og da er det et eller annet sånt, så løper de til mor og far sin, og så er det jeg som får kjeft etterpå. Hva er det du har gjort nå, Bjarte? Du holder på med! Ja, sett opp grenser her! Jeg prøver å bare gjøre barna litt robuste. Ja. Nei, jeg har glede. Jeg skremmer de. Jeg merker jo at sønnen min ler, han ler jo sånn frene, altså, eller hva heter det, sånn frydefullt når jeg skremmer han, så jeg kommer ikke til å slutte med det. Nei. Det er jo men gøy å se hvor grensen går, ja. Altså, jeg synes psykologen her har absolutt et poeng i det at barn har gått av å bli skremt, men jeg synes han drar det litt langt. Ja. Barna bør bli kjent med livets mørke sider, men hvor mørke sider skal de bli kjent? Det er ikke sånn å komme hjem og si sånn, vet du hva, hei. Pappa er død. Ja, nettopp. Mm. Det var en bylykke, jeg vet ikke om du hørte den bylykken på radioen, det var pappa. Ja. Eller mamma, jeg ville sagt mamma. Ja, mamma. Ja. Jeg har jo en mor og en far. Mm. Hun er døde, off, man ble innvålen bare rant utover på gata og det var helt jævlig. Ja. Det var helt jævlig, folk sklei i tarmen i hennes og tråkket på fjeset hennes, det var helt forferdelig. Ja. Nei, tulla! Det er litt hardt, ja. Skal vi ta en ny sak? Ja. Denne kommer fra Stian Snoen. Hei, Stian. Snoen. Og jeg synes det var svor. Svor, ja. Selvfølgelig. Ja. Sitter og jobber hjemme, det er snikskryta. Har NRK alltid nyheter i bakgrunn? Oi, sånn, der gikk skjermen min svart. Tydeligvis ikke NRK alltid nyheter. Cirka 10.25 hadde de en sak om at ansatte ved Blodbanken i Bergen skulle ikle seg kostymer i forbindelse med Halloween. Hjertelig takk. I tillegg kommer de til å pynte venteværelsen med ulike effekter. Hva synes resepsjonisten om saken? Finnes det andre yrker hvor man kan eller ikke kan ha på seg kostymer i forbindelse med merkedager? Hva slags avdeling var dette på sykehuset? Blodbanken i Bergen. Blodbanken, ja. De er helt sånn køddende, artige karer. Men det er, og hvis de bruker virkelig blod her, så tenker jeg sånn, da mister jeg litt sånn troen på blodbanken, for det ene øyeblikket så maser de om at de vil få mer blod, at de skal komme og sitte der og tappe oss for blod. Og så skal de drive og kjase og klisse ut på veggene med det er det siste jeg vil. Altså, Spilt blod, ja. Jeg prøver alltid å gå inn, noen ganger så får jeg det over meg at jeg tenker jeg blir gitt blod. Det synes jeg er en fin ting i utgangspunktet. Men så orker jeg ikke sant? Det er litt som når vi snakket om møter tidligere. Det er et nytt punkt i kalenderen hvor, husker du det er noe Ullevål i blod? 12-15. Ja, 12-15 skal jeg gi blod. Blodbanken. Og så tapper du deg for en halv liter, og så blir du noen suset og surret resten av dagen, og så får du kanskje en sekk eller en rumpetaske hvor det står gi blod på. Ja. Som jeg, altså ærlig talt, Blodbanken kunne finne noen litt kule artikler. Jeg tror de har t-skjorte som burde stå og bli blodgiver eller noe sånt. Kunne ikke det vært noe litt råere? Helt enig. Ja, men får du ikke litt cash også? Ja, får du cash? Jeg tror du får en... Jeg tror du fikk litt cash, jeg. Cash, da begynner vi å snakke. Men er det, altså jeg har hørt at jeg har aldri gitt blod, men en av grunnene er at jeg har hørt at
nåløye er lite for å få lov til å bli blodgiver. Kanskje dette en myte. Neida. Men jeg snakker med folk som sier at de må fylle ut så mye papir og ta så mange prøver og at man gir opp lenge før du har kommet. Ja, for de kriteriene for å kunne gi blod er blant annet at du ikke kan ha hatt ubeskyttet sex med en mann i løpet av de siste 6 månedene eller noe sånt. Hver gang jeg tenker på at jeg kanskje burde gi et blod, så tenker jeg for helst gå og knulle en fyr, så slipper jeg, for da kan ikke jeg gi blod. Ja. Så det har jeg gjort løst nå, i hvert fall de siste 12 årene, så har jeg gjort det. Så 2 i året, da. Altså du knuller 2 menn i året? Ja, 2 menn i året. Ja. Mm. Ja, det er ikke ja, ja. Men det er ikke ok da å bli knullet av en mann da. Nei, det tror jeg heller ikke er ok. Ifølge blodbanken. De er veldig, veldig homofober i blodbanken. Ja, men, og jeg tenker, jeg gir heller ikke fordi at jeg er redd for da stryke på blod. Du kan jo ikke ha så mange liter blod i kroppen din. Kanskje vi blir avslørt. Hva sa du? Du kan jo ikke ha så mange liter blod i kroppen din, du. Nei. Jeg tenker, siden du er litt mindre og... Anemisk, du er ja, anemisk. Det var det Bjørn som sa. Det var ikke jeg. Du har masse blod, sikkert, Bjørn. Å, masse blod. Og ja, og det, blodet mitt er bra også. Jeg var nettopp til en legesjekk. Og tok så mange blodprøver. Alt var ok. Alt var fint. Du måtte ta, hvorfor tok du så mange blodprøver? Ja, for det at det var... Det vet jeg ikke. Nei. Fordi at jeg var der fordi at jeg hadde litt øre, vondt i øret. Og da fant han legen ut at jeg skulle ta mange blodprøver. Men tror du det er sånn at, at det var litt sånn overdrevet mange sånne reagensrør? Ja. Det var sånn... Dette var på en kong. Nei, Bjørn Eidsvåg her. Bjørn, er det noe som er helt på blod? Nei, jeg tror ikke det. Vi kan ha på peisen da. Det er Bjørn Eidsvåg sitt blod. Altså at det er litt sånn. Det ligger på eBay. Dette var en kommersiell institusjon. Ja. Og de to jeg benytter seg av anledning, jeg tror det er det. Altså at de selger det. Ja. Vi må ta en blodprøve. Kanskje vi skal ta flere? Vil du ha flere? Hvor mange vil du ha? Har du tatt en prostatatest noen gang? Ja, nei, ikke sånn med finger opp i rumpa. Det har jeg aldri tatt. Hvorfor ikke? Vil ikke? Det er det altså religiøs overbevisning som gjør at du ikke vil gjøre det? Eller hva? Nei, det er nok bildet av at det skal skje, at, som gjør at jeg ikke har gjort det. Ja, du har gjort det, Bjørte. Ja, og likte, ja. For det er det som er faren med det, at du... Altså, det har jeg ikke tenkt på, at det går an å like det. Ja, du, at man liker det, ja, for det er noe... Etter første gang, så var jeg jo, litt nervøs, men andre gang, så da vet du hva du går til. Da hadde du buksa nede allerede da legen kom inn. Ja, ja, rett og slett, ja. Og jeg trodde du sa at jeg hadde buksa, jeg tok buksa ned andre gangen. Det var sånn, jeg tok prøven med buksa på. At legen må åpne belte, ikke åpne belte en gang, bare du må tvinge hånda ned i buksa, og så opp, ja, nei. Jeg måtte dra ned, ja. Mm. Jeg måtte dra ned, ja. Jeg anbefaler, Bjørn, vi burde prøve det. Vi har jo en erogen zone langt der oppe, som de kjenner på. Inni der? Inni der, ja. Oh, ja. Altså, jeg har bare tatt blodprøve som PSA, og fått, altså, for å sjekke prostataen. Ja. Så da har jeg tenkt, da slipper det greiene. Men, men hvis det er gøy, så skal jeg tenke en gang til. Du kan få en litt, et barn til å gjøre det, for da det så, kjenner du det ikke så hardt. Det er ikke så mye. Altså, det er ikke en voksen finger, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Da høres det ut som du er på grensen til et eller annet som tolvvesenet kan. Det er barneavdelingen. Mer av det! Det var gøy. Ok, skal vi ta en til også? Nei, nå mister jeg... Jeg tror vi skal spille litt musikk. Vi skal ta litt musikk, ok. Radioresepsjon. NRK P13. Vi skal til radioen er din, og det er jeg som skal lede denne lille posten. Jeg gleder meg. I programmet i dag. Du er en alldeles glittrende programleder, Steiner. Det så når du har ansvar for dette her, så da vet jeg vi er i trygge hender. Du er i trygge hender. Ja, gjerne. Du er det. Vi skal høre jinglen. Yeah! Hva heter du? David Haltvik. Hvor kommer du fra? Karasjok. Hva skal du synge for oss? Du skal videre til Oslo. Michael Bublé, Bublé. Radioen er din. Her har det vært litt dårlig kommunikasjon, fordi noen ganger så blander vi radiorullett og radioen er din, og så har jeg sagt radioen er din til Helgar Torgvær som kjører teknikken i dag, så han hentet fram jingle til den, og så har ikke jeg skjønt det før vi da spilte jingle. Det er altså radiorullett. Ja, ja. Ja, for det jeg så sto på tavla der inne på kontoret deres, det var rullett. Det var rullett, ja. Så det er ikke din feil, Helgar.
Bare så du vet, det min feil. Det tar jeg på ja, jeg kan... min cape, altså cape, den capen ja, ja. Som jeg går med. Men jeg kan nå ta litt av den skylda, fordi at... Skal du også ta skylda for det? Ja, fordi at jeg tenkte på det i sted da du sa det, at det sto jo Radio Roulette der inne. Det ja. Kunne jeg ha sagt da. Du kunne altså, ha sagt det. Ja. Jeg tar bittighet av også... Ja, ja, jeg var helt bortrett skylda. Ja, ja. Da deler okay. vi altså litt. Vi, skal i hvert fall, vi har i hvert fall en liten Sangean DAB-radio i studio. Vi skal høre på tre forskjellige kanaler, og vi skal da gjette på enten produkter som det reklameres for på disse kanalene, for det kommersielle kanaler, eller artister som spilles på disse kanalene. Og vi skal høre på P4, vi skal høre på Radio Norge og P5 Hits. Og Bjørn Eidsvåg, kan du lese opp de artistene og de produktene du tror spilles av på radio i dag? Ikke produktene det... som spilles av, dere skjønner hva jeg mener. Da begynner jeg med produktene. Ja vel. IKEA, Dr. Oetker, Skoda, ja, ja. Grandiosa, Gilde, Circle K, ja. Toyota, Norsk Tipping, Samsung, Tine. Tine, ja. Ja, fy søren. Du har Tine på Tine, det litt morsomt. Også tilfeldig. Og jeg, altså skal ikke jeg være noe sånn som skal rase på, men kan godt lese litt fortere. Da skal jeg lese fortere. Ja, her kommer artistene. Bon Jovi, Sting, Bonnie Tyler, Toto, Roxette, Bjørn og Lisa, altså... Bjørn Eidsvåg. Ja, og Lisa Nilsson. Ja. Bruce Springsteen, Jørn Hol, Mike and the Mechanics, Phil Collins. Ja. Fysøren. Nettopp. Fysøren. Ja, fint. Da tar jeg artistene først, jeg. Mm-hmm. Jeg har skrevet Red Hot Chili Peppers, Beatles, Bjørn Eidsvåg, ABBA, Phil Collins, Bee Gees, Tanita Tikaram, Anne-Grethe Preuss, Odd Nordstoga og Bon Jovi. Ja, bra, Bjørte. Og så kommer firmaene. Mm. Mekonomen, Esso, Santander, Nille, Ikea, Gilde, Shell, Meny, Rema, Tine. Oi, veldig bra produktliste i dag. Takk. Det høres ut som, altså, som Nille har en sånn Halloween-kampanje nå. For det høres ut som du har planlagt dette her nøye. Ja, det er ikke nøye planlagt. Wow. Ja. Veldig bra. Jeg begynner med produktene. Citroën, Mekonomen, Easy Park, Kitchen, Klaas Olsson, Meny, Kiwi, Coop, Stormberg og XXL. Artister, Lissi, Elvira Nikolaisen, Bjørn Eidsvåg. Ikke sammen. Ikke sammen, bare sånn. Ja. Kygo, Imagine Dragons, Sigrid, Aurora, Dum Dum Boys, Isaacite og Vamp. Og vi begynner med P4, Lyden av Norge. Det er veldig, veldig spennende. Det er 500 kroner som står på spill. Ja, det er det, ja. Hvis man klarer det, så får man 500 kroner av de to andre. Er det sant? Ja. Nei, det er sant. Det er sant. Wow! Vi får 500 kroner av Helgar også, for han er... Ja. Veldig bra. Vi begynner her med P4. Riktig. Hva får vi silke fra? Oi. Bommel. Ja, det er en silkeorm. I hvilken idiotlytter konkurranse på B4? Ja, hvor får du silke fra? Bommel! Nei. Ja, det er Jungelbukken. Kan man ikke ta en ny kanal og gå tilbake igjen til den? Ok, vi går til en ny kanal. Vi går til Radio Norge. Hva spilles der akkurat nå? Og Madonna! Madonna! Life, La Bonita! Shit. Jeg hadde Madonna, så jeg... Nei, det var jeg tror. Greit, da går vi til P5 Hits. Det er ingen som har klart det enda. Veldig, veldig skuffende. Veldig skuffende. Her kommer den. P5 Hits. Og det er David Guetta. Shit, med en artist som er Sia. Var det ingen som hadde? Nei. Ok. Gå tilbake på den første. Gå tilbake på P4 og hør hva som skjer der. Fortsatt konkurranse. Ønsker skuespilleren Greta Louisa Gustafsson. Ja, den hadde jeg! Greta Garbo. Han lytter deg jo helt... Altså, han er typisk P4-lytter, kan ingenting. Ja. Kom opp i fire, riktig? Ja, det er vel ikke bra nok, tror jeg. Nei, det er ikke det. Og ikke noe fornøyd med den. Nei. Vi venter til du kommer en sånn. Ja, helt jobben og budsjettet, da. Ja. Ja. Men det er godt. Fint, Paul. Ha en fin en. Fint, Paul. Ha det, Paul. Ha det, Paul. Ha det, Paul. Da ble det Marianne og hennes ekstremt syke ektemann som vant i dag, da. Gratulerer! Du har vunnet et krus til København for to personer. Oh. Dere får bo i lugar med havutsikt. Dette er ikke reklame. Og i havbåten DFDS ønsker god tur. DFDS kunne vi ha tatt. Nå kommer kanskje reklame eller lov. Er det Robbie Williams? Robbie Williams! Fucking fuck! Ingen klarte det. Det betyr at Bjørn skylder Bjørn og meg 500 kroner. Det er bare vipse, Bjørn. Du har nummeret mitt. Neida, det, ingen klarte det. Veldig skuffende. Som vanlig. Som vanlig. Ok, vi raser videre. Ja, vi raser videre, er vi ikke det? Jo, jeg tror vi raser videre. Vi skal høre Jungle og Busy Earning. Jeg er litt lei meg for at ingen fikk rett på dette her. Er du ordentlig lei deg? Er du ordentlig lei deg for det? Jeg er ordentlig lei meg for det. Jeg skal massere deg. Nei, jeg er ikke det. Jeg kan massere deg litt likevel. Det kan du gjøre. Hva med den der...
den der testen. Ikke test. Ja, altså den prostatagene. Altså ja, det, du viser, ja. Viser meg. Ja, jeg skal hente noen handsker. Ja, ok. Dette er Radioresepsjon. NRK. NRK. P13. Losen sitter her, tar på seg headset igjen og kleper opp buksa, eller altså tar på seg buksa igjen etter yep. denne lille... Det var som du sa. Interessant, ja. Det er bemerkelsesverdig behagelig. Altså, forbausende behagelig. Ja, man må bruke nok glide... Altså, det heter vel ikke glidekrem. Jeg vet ikke hva det heter. Det står på... Ja, ja. Ja, nei, men du burde gjøre det. Kanskje du kunne blitt sånn som... jeg så Sigrid Bonde Tusvik fra podcasten Tusvik og Tønne, ja. Blant annet, var ute og fikk knadde brystene sine her på sosiale medier. Ja, i forbindelse med noe sånn hun skulle lære brystkreft. Seg å sjekke det selv, tror ja. Jeg. Sjekke, ja. Kunne ikke du vært en sånn, altså Bjørn Eidsvåg kunne vært en sånn representant for det å sjekke prostataen sin, at man kanskje det. På Instagram lager film. At jeg blir ansiktet til den altså den, det å gå og sjekke prostataen sin. Ja, både ansikt og anus til det å gå og sjekke prostataen sin. Men det, herrer kan jo kunne ha herrebrystene sine for å sjekke at de ikke får brystkreft. Kan vi få brystkreft? Ja, absolutt. Men det er mange, selvfølgelig, ikke selvfølgelig, men at det er mange færre menn som får det enn kvinner. Ja. Da trakk vi det lengste strået. Ja. Men de kvinner kommer jo veldig godt ut av det med prostatakrefter. Ja, det er så å si ingen kvinner som får prostatakreft. Så å si ingen. Nei, et par tilfeller om historien. Ja. Vi har fått en del kjeft fra lyttere som de er så klar over hva shotgun-uttrykket om det å sitte foran i bilen, hva det kommer fra opprinnelig. Mm-hmm. Så er det mange, altså, kanskje 12 stykker som har sagt det. Jeg vet ikke at shotgun-konseptet det kommer fra gamle Ville Vesten når man kjørte diligense, og var det en kusk, ikke sant, så var det en som satt shotgun og satt og passet på, så han satt liksom og hagle for å skyte på På indianer og sånn som kom, ja. Nei, altså det sitter en bodyguard ved siden av kusken. Ja. Nettopp. For å drepe indianere som kommer og angriper, eller andre. Ja, men sikkert fortsettvis indianere da. Jeg tror, altså nå er det ikke lov å si indianere. Er det ikke lov å si indianer? Nei, det er ikke lov å si indianer. Hva sier man da, etnisk? Urperson? En urperson, ja. Uramerikaner. Ja. Jeg tenker på hvordan... Ja. Er det ikke mulig å si indianer? Ja. Hva heter det, urperson? Skal jeg leke urperson og cowboy? Eller er det kanskje for kontroversielt? Jo? Jeg vet ikke. Urperson og potet. Altså, det er jo det vi heter. Ja, så det er greit. Det er greit. Jeg blir litt støtt av det, faktisk. Altså, sier du det? Ja, bare nesten. Altså, okay. Jeg kjenner på den der, jeg snakker nedsettende om hvite. Ja. Jeg trodde potet var sånn fyr som kunne både snekre og føre regnskap og kunne male hus og kunne, han kunne brukes til hva som helst da. At man var en potet. At man var en potet som kunne gjøre hva som helst. Nettopp at poteten kan brukes til alt-aktig. Ja. Jeg tror det er bare nedsettende, altså sånn der, du er potet, du vet du hva? Kjeft på deg, potet! At man kan få det slengt. Det er blekansikt. Ja, blekansikt, rett og slett. Ja. Jeg liker den gamle kampanjen, husker du den sånn du blir rød når du blir sint, du blir hvit når du blir syk, du blir blå når du blir kald, du blir brun når du soler deg, du blir og så videre, alle de greiene der, og så kaller du meg farget. Det er for smart for meg det. Det var smart, ja. Da du skjønte konteksten var, det var en tegning av en svart liksom, person som sa dette da. Jeg er ikke farget, det er du som er farget. Du blir blå når du er syk. Jeg blir grønn når du blir syk. Jeg blir blå når du blir kald. Skal jeg ta det en gang til? Ja, nei, ikke alt sammen. Men jeg har aldri hørt om den kampanjen da. Det hørtes litt moro ut. Har du hørt om ikke mobbekammeraten min kampanjen da? Det har jeg hørt. Har du gjort det likevel, mobbet kameraten til noen? Nei. Tror ikke jeg mobba, jo. Altså, jeg, mobbing er jo koselig. Altså, det er ikke koselig. Men, altså, det er det du prøver å si til barna, at det ikke er så koselig. Ja, men erting er jo litt... Altså, du erter jo barna. Skremming og mobbing, det liker du. Nei, ikke mobbing. Oppe foran barnebarnene dine og skremme og mobbe dem. Du er liten! Du er liten! Erter de like. Ja. Hva gjør du da? Ja, men, kiler du det, eller? Vi har vært inne på dette med store hoder før. Jeg skrev jo en barnebok for mange år siden, som ble filmatisert også. Og da var det, altså for Simon, min sønn, hadde litt stort hode da han var barn. Har du fortsatt?
Han har det fortsatt. Ja, jeg har trodd alle, det er mange som har Og da, spurte jeg han av og til om det ikke var litt tungt å bære på det hodet. Han kunne få hvile det i fanget mitt. Ja, ja, ja. Og da hendte det at han kom bort og sa, pappa, kan jeg hvile hodet mitt i fanget ditt? Åh, da, sånn det er det, men det er ikke det søtt da? Ja, det er veldig søtt da. Ja. Men var du bekymret for at han klarte å holde hodet oppe? Altså at han ikke brukte nakkekrag og sånn for å holde hodet oppe? Jeg synes jeg var litt bekymret. Ja. Men jeg synes jo bare det var kjempemorsomt ja. å se det. Liksom, lille gutten med det store hodet. Jeg tenker sånn, hvis vi bare hadde hatt hodet ditt, hvis jeg hadde tatt hodet ditt av din kropp, Bjørn, ja. Eller hodet mitt av min kropp, jeg bruker meg selv. Du har ikke så stort hodet, Bjørte. Du har vanlig hodet. Jeg kan faktisk si for sånn hattestørrelse, så har jeg ganske... Jeg går ikke så mega ofte med hatt. I forhold til kroppen din har du stort hodet. Ja. Men du har jo stort hodet, Bjørn. Ja, jeg har det. Jeg er større enn Simens. Men altså, hvis du hadde tatt hodet av og bare lagt det på bordet foran her, tenkt, fy faen, det var et stort hodet. Men i kontekst med kroppen din, så er det jo ikke så stort. Nei. Ikke sant? Det er heldigvis så har vi kropper det er som... Proporsjonene her er riktige, og det er en av grunnene til at jeg ønsker å holde vekta oppe. Ja. For det kan plutselig se ekstremt rart ut hvis denne kroppen som bærer det hodet plutselig blir bitteliten. Mm. Hvis du hadde hatt sånn Thomas Gjertsen overkropp, hadde det jo ikke vært noe særlig. Hadde jeg vært så mager som Thomas Gjertsen, hadde det vært latterlig. Det hadde vært latterlig. Ja. Thomas Gjertsen spytter ut vinen, han. Fordi at han er redd for å bli... Jeg har hørt at han ikke liker å drikke vin. Han drikker vin, ja, men han drikker sjelden mer enn sånn to glass og ikke... Så han balmer ikke vin sånn som... Nei, det gjør han ikke. Men jeg må bare... Hva var det jeg skulle si? Men at, ser du på dine barnebarn da, har de det eidsvorske store hodet med seg igjen? Ja, et av de har helt opplagt virkelig mulighet til... Og hvis du hører på barnebarn til eidsvork, du vet selv hvem du er. Sigurd! Nei, ja, det er sikkert mye fornuftig oppi der. Ja, vi får håpe. Vi nærmer oss slutten på radioresepsjonen denne onsdagen. Det har vært... Kan bare røpe en ting før du avrunder. Ja. Og det er at jeg er ikke her fordi at Tore har mistet stemmen. Jeg er her for å promotere en turné som vi skal ut på. Ja. Som begynner på fredag, som skal vare frem til jul. Det er derfor jeg er her. Selger ikke seg selv det greiene der? Det selger ikke seg selv. Ingenting selger seg selv. Du gjorde det før, solgte seg selv? Nei, Steina, dette har vi snakket om tidligere. Ingenting selger seg selv. Veldig lurt at du brukte den radiokanalen som har altså, så mange lyttere som vi har, og du gikk for den kanalen, P13. Jeg begynner her. Du begynner her. Ja. Så P4 etterpå. Yes. Så billettene, forstår du sånn at billettene er nå ute for salg? Billettene er nå lagt ut. Er lagt ut for salg, ja. Ja, okay. Ja, men fint, da fikk du sagt det, Bjørn. Jeg tror du skal være med i morgen også. Jeg håper i hvert fall. Yeah! Hvis ikke Tor har fått tilbake stemmen da. I morgen skal jeg være lysvåken. Har du ikke vært våken i dag? Jo da. Ja, kunne vært mer våken kanskje? I begynnelsen kunne vært litt våken. Ha en fantastisk onsdag videre. Ha det! Ha det! Radioresepsjon NRK P13.